DSB en analyse som viste at sannsynligheten for at en influensapandemi rammer Norge innen 100 år er svært høy. Den mest alvorlige utbrudd i Norge var spanskesyken som kom for 100 år siden og traff flere. Ok, da vet vi det. Nå må vi bare prøve å ikke gå av skaftet, sant? Gå av skaftet? Jeg mener, det er jo snakk om en tidsperiode på 100 år her, så vi har god... Ja, men 100 år fra når? Når starter de 100 årene? Jeg tror for alt vi vet så kan dette være en 100 år gammel analyse. Og hvorfor? Hvorfor sitter NSB på så mye informasjon? Hva er det NSB prøver å skjule for oss? Ok, for det er ikke NSB, det er DSB, Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Og analysen ble gjort i år i februar, så det er potensielt 100 år fra nå, da blir du død for lengst uansett. Å gå av skaftet er et idiom for å miste besinnelsen. Idiom? Hvem er det de kaller idiom? Sa du død? Ok, jeg skjønner at du representerer frykt, og jeg representerer fornuft, men kanskje vi alle prøver å representere litt fornuft her nå? Altså, vi vet at det ikke kommer til å leve i 100 år. Ja, hva med den sangen da? Ikke sant. Ja, må han leve, ja, må han leve, ja, må han leve ut i 100 år. Ja, ja visst må han leve, ja, visst må han leve, ja, visst må han leve ut i 100 år. Ja, er det bare en løgn da? Det er ikke løgn, men det er en sang, Nå må ikke vi gå av skaftet her. Ok. Jeg skjønner at dere er redde. Jeg skjønner at dere har spørsmål, men vi vet ikke nok om influensa eller om pandemier til å gjøre Martine redd helt ennå. Men hva om det faktisk kommer en pandemi til Norge, da? Hva om alt går til helvete? Hei, jeg heter Martine, og jeg er en engstelig person. Utifra alt jeg ser i media og nyheter for tiden, så føles det litt som om verden konstant står på randen til å gå under. Det virker uunngåelig, og vi virker ikke forberedt. I dette programmet så skal jeg prøve å sette engstelsen min til side og finne ut av hvordan jeg overlever om alt faktisk går til helvete. Siri, hvor farlig er det egentlig hvis det kommer en influensapandemi til Norge? Hei Martine, jeg vet litt for lite om influensapandemi, men jeg vet om en lege som heter Wasim Sahid. Har du sett hva feiler det deg på NRK? Det er den mannen der. Jeg setter deg over med en gang. Hei Wasim, Martine som ringer. Du har sett på nyhetene at det kan hende at det kan komme en influensapandemi til Norge. Hvor farlig er egentlig det? Influensa er jo en veldig farlig sykdom for de som er sårbare. Det vil si de som har et dårlig immunforsvar, kroniske sykdommer, spesielt kroniske hjerte- og lungesykdommer, diabetikere, eldre mennesker. Alle disse, for dem så er influensa farlig, og den kan være livsfarlig. Den kjenner jeg jo blir litt stresset, fordi at jeg har jo diabetes. Da skal du etter anbefalingene ta årlig influensavaksine. Gjør du det? Ja, men hvorfor kan jeg ikke bare ta en vaksine og så er jeg immun? Jo, fordi det som forårsaker influensa, det endrer seg hvert år. Det muterer litt, som det heter, hele tiden. Og en vaksine fungerer bare mot en type. Slik at hvert år så må forskerne se hvilke virus er det som kommer nå. Så må de skynde seg å lage en vaksine som hjelper mot akkurat det viruset før epidemien kommer frem. Ok, men jeg lurte litt på noe som heter spanskesyken også. Hei Martine, det er meg igjen, Siri. Da må du nesten høre med en ekspert på feltet. Det er Sven Erik Mamulen som er professor innenfor spanskesyken og jobber på Oslo Ommer. Ja, okay. Jeg vet det ikke er min jobb å blande meg inn i det tekniske, men tenker du bare kan klippe til du er der med en gang. Du sparer tid, og det er måte på hvor interessant det er å se reisen ja, din dit. Ja, ok, takk. Hold kjeft. Sven Erik Mamulen? Ja, ja. Og du som vil lære mer om spanskesyken? Ja, kult. Ja, kom inn. Jeg har aldri hørt om spanskesyken før i dag. Kan du fortelle meg, hva var egentlig spanskesyken? Det var jo en verdensomspennende influensaepidemi. En pandemi. Hvor alvorlig var det? Det var veldig alvorlig. Det var et sted mellom 50 og 100 millioner i verden som døde. Spanskesyken var overalt i hele Norge, men den første bølgen den slo bare til i de store byene. Så spredte det seg fra Oslo, for å komme til Oslo først. Så sprer det seg med folk da, som reiser, ikke sant? Så går det bare 2-3 uker, så har du spanskesyken over hele landet. Men kanskje ikke helt innerst i de mest isolerte fjellbygder og inne på vidda. Men hvem var det som ble syk og døde da? Det normale er jo at det er de yngste som dør, og så er det de eldre og folk som er syke fra før. Men under spanskesyken så var det jo helt motsatt. Da var det de unge voksne, folk i
på 28 år hadde den aller høyeste dødeligheten. Jeg har jo skjønt det. Jeg har diabetes, som på en måte setter meg i en risikogruppe i utgangspunktet. Og da jo jeg 26, jeg 2 år unna å være i gruppen som, hvor flest døde av spanskesyken. Så det er ikke helt utenkelig at på en måte spanskesyken eller noe som ligner på spanskesyken kan komme igjen? Det som jeg ikke sikker på, og det er alle ekspertene på feltet helt enige om, er at det kommer til å komme en ny pandemi. Verdens helseorganisasjon har nå i 2019 en ny influensapandemi på topp 10-lista si over trusler mot global helse. Men hvor godt forberedt vi er, det er allikevel et spørsmål for diskusjon. Ok, jeg bare foreslår at vi låser oss inne her og blir her for alltid. Nei, hvorfor det? Kommer? Det har ikke skjedd noe enda. Det vet vi jo ikke! Lur oss til nå, sånn jeg ser det. Vi bare tar vaksinene. Vi tar alle vaksinene som er, eller så bare tar de. Hva er en vaksine? Det er ingen som egentlig vet hva som er i en vaksine. Jo, det er noe man vet. Men kan man bare flykte? Dette toget er en visuell representasjon av en pandemi som er på vei til Gol. Martine sin oppgave er å komme til hytta si på Lykkja før toget ankommer Gol. Kjør, Martine! Ok, nå sprer snart pandemien seg fra Oslo, så jeg må bare komme meg videre, komme meg til hytta. Nå! Martine? Har du husket å vaske bilen med antivær? Nå er jeg jo på vei til hytta, og sist jeg sjekket så ligger jeg før toget. Så jeg ligger jo veldig godt an. Men Martine? Jeg ser du begynner å få litt lite bensin her. Ah, shit. Da har jeg full tank. Ah. Vet du hva jeg glemte? Pisse. Før Martine ankommer hytta si, må hun innom en matvarebutikk og kjøpe det hun trenger før toget ankommer stasjonen. Men Martine, du har jo diabetes. Husket du å stikke innom apoteket? Nei. Jeg er redd dette programmet er litt for meta. Ja, det blir jo det når du sier at det er det. Da blir det jo det. Nå døde jeg jo av diabetes, og det suger jo. Og så er det skikkelig skummelt å tenke på at influensavirus kan spre seg så raskt. Men jeg føler jo at jeg er litt mer forberedt nå, da. Ja, jeg tror ikke det er noe å være redd for, Martine. Ingen som har lyst til å spre et sånt virus med vilje uansett. Utenom bioterrorister. Sa du bioterrorister? Bioterrorister? Hva er det for noe?